Ja, Per, er du i gang med å rive stykker litt sånn? Ja. Hva er det du holder på med nå? Jeg holder på å rive noe tøy. Det er til kostymen til jentene var der, det vet jeg ikke, men jeg tror det er noen som skal kanskje henge i varme på det, eller sånn. Nei, ut her. Dette er en... dette er gutta på sitt beste. Nå er de involvert i kostymeavdelingen. Ja. Det må foreviges. Og det er jo altså til kostymer, da. Det skal være... noen som skal henge under armene her. Riktig. Det var det jeg mente. Men vi må lage... Det var det du mente. Så det er liksom... Det grunnarbeidet, det kan vi sette guttene til. Så må jentene ta over etterpå. Ja. Eller kanskje prøve en ut, kan jo. Jeg er litt mer sånn... Men nå var det noe som løsner her. Jeg er litt mer kunstnerisk enn en del av de andre guttene. For å si det sånn. Du er litt mer... Du er den litt av den kultur-teater-typen, ikke? Ja, veldig. Det er det. Du har lang fått... Kan du ikke fortelle litt om det? Hva da, om koreografi? Nei, om teater og sånn. Du har jo vært veldig inne i kostyme. Ja, jeg har vært på teater to ganger. På 32 år. Så jeg føler at det er en litt stor del av livet mitt. Ja? Ja. Og det gjelder å få barna inn i samme spor igjen, eller? Ja, det er mest mulig til teater. Ja. Bare hørte, det var jo derfor du kom med i koslaget, på grunn av den ekstra... Det var to ting. Det var utseende, og så var det fordi jeg var god til å danse. Ja. Yes. Hva tror du det var så himmelig? Neida, så... Kostymer og sånn. Men kostymesjef Åse Lene, du er fornøyd? Jeg er kjempefornøyd. Jeg tror dette går veien. Ja. Jeg har en god følelse nå. Jeg er veldig glad for å få guttene med meg på laget. Ja. Jeg merker at det er veldig større for meg her, som kostymesjef. Yes. Tusen takk. Vær så god.